Hei, og velkommen til Sjangerskolen. Mitt navn Driva Gudmundsdottir, og jeg jobber på Viken Fylkesbibliotek. Det jeg og min kollega Vanja Øyros som jobber med Sjangerskolen. Dagens kurs handler om tegneserier. Med oss har vi sjangerekspert og tegneserieskaper Øystein Runde. Velkommen til deg. Tusen takk. Mitt første møte med deg var da du holdt et foredrag på Se og Lese i Bergen. Det jeg husker så godt fra det foredraget var hvordan du viste samspillet mellom tekst og illustrasjon, og hvordan illustrasjonen viser vei i tillegg til teksten. Og det var en sånn aha-opplevelse for meg. Men du har holdt på med tegneserier en god stund, og gjort mye spennende. Men la oss starte med starten. Hva var det som vekka din interesse? Det ligger så langt bak at det vanskelig å si, men jeg husker en leksikonartikkel om dinosaurer som gjorde voldsomt inntrykk, og jeg fikk mamma til å tegne mine favorittdinosaurer på et eget ark, så jeg slapp å ta ut leksikonene fra bokhylla, for det var litt tungt. Så da hadde jeg den tegninga på veggen, og så bare sånn, yes, den dinosauren på rommet mitt. Yes! Den ikke oppe i andre etasje i bokhylla, den her. Jeg hadde masse sånne visjoner. Jeg hadde en hel planet med sånne søte, men tøffe katteskapninger som slåss mot en gal vitenskapsmann som heter Gorkantus. Og alle var veldig små, men veldig sterke. Og hadde forskjellige sverd ofte. For jeg fikk ikke noen sverd selv. Jeg hadde sånne slektorforeldre som syntes at jeg skulle bli fredelig. Men det var jo også begge norsk lektorer, så jeg hadde jo fri tilgang på vikingsaga-litteratur. Så det var en gratis kilde til ultravold da, i mitt eget hus. Så var jo det også litt sånn, dinosaurer og vikinger, det var fri tilgang på så mye vold og innvaller og blod som du ville. Og så, og ditt 40 år senere, laget jeg akkurat samme ting, bare i bøket. Ja. Har du lyst til å fortelle litt om noen av de tingene du har skapt? Ja, jeg laget ikke bare ultravold. Jeg laget også reisebrev-tegneserie i lag med kompis Ida Nøverdal, der vi var i først i Moskva, som var en veldig fin liten serie. Der vi blir venner i løpet av turen, og så opplever veldig mye rart russisk opplegg, som man alltid gjør hvis man i Russland. Men så lagde vikingserien Olavsledja, to bøker. Jeg lagde skrevet manus til to bøker om de fire store, der Ibsen, Bjørnson og Kjell-Arne Lie slåss mot zombier og monster og troll på 1800-tallet. Og så har jeg laget en serie som heter Margarin i lag med Kristoffer Skau. Og vi laget også med vår felles venn Frode en podcast i Ukentlig som heter 80%. Spennende. Som er en sånn faktapod der jeg og Kristoffer Frode konkurrerer med å vite mest rare facts. Og den faktainteressetingen, den er også manifestert seg i en faktabok om stamcelleforskning. Tusen hjertelig takk. Vi gleder oss til å høre foredraget ditt. Mikrofonen er din. Når vi leser tegneserier, trener vi hjernen vår til å knekke kode, visuelt og tekstlig. Dette skjer på likt. Og ved å aktivere både bilde- og tekstforståelse, kjenner jeg i hvert fall på en slags deilig kløe i hjernebarken. Om du leser mye bøker med en lite tegneserie, så er en god tegneserie litt som å bli massert på en muskel du ikke visste at du hadde. Likevel så finnes det en slags strukturell treghet i bokbransjen som avslører at mange er vant til å tenke på tegneserier som noe for barn. Et eksempel. Steffen Kverneland lagde boka En frivillig død, som skildrer faren til Steffen og faren sitt selvmord. Vondt, men også morsomt. Den ble gjemt over skamrost og vann Kirke- og kulturdepartementet sin pris. Woo! Vi tegneserieskapere jubla. Så ser vi nærmere etter, og boka til Steffen vant prisen for beste barnebok. Vi er tydeligvis ikke helt i mål med hvordan vi generelt tenker på tegneserier. For mange så er selve forma tegneserie litt fremmed. Jeg kan få spørsmål som «Hvor skal jeg flytte blikket?» Og svaret på det er «Fra venstre til høyre», med mindre det er snakk om en japansk tegneserie, en manga, da er høyre til venstre, som alfabetet, der da. «Hva snakker boble skal jeg lese først?» Og svaret på det er «Den som er øverst og lengst til venstre i hver rute». Og så en ting til før vi starter. Heiter ikke dette her et sjangerforedrag? Tegneserier er jo ikke en sjanger, det er et medium, en kunstform.
Du kan naturligvis utforske alle sjangre innenfor tegneseriemediet, akkurat som innenfor film og hørespill. Men rikdommen av sjangre innenfor tegneseriemediet faktisk litt ukjent for mange, så jeg har prøvd å lage 10 kategorier, veldig heimedager, som kan gi oss litt knagger å henge oss på. Jeg skal snakke om biografi, selvbiografi, historiske serier, tegna sakprosa, men også om japanske serier, manga. Jeg skal snakke om fantastiske fortellinger, der blant de velkjente elsker og hater superheltene. Så vi skal prøve å få mest mulig bredde. Men jeg starter med en sjanger som jeg håper de fleste kan kjenne seg igjen i, nemlig realisme. Siden jeg definerer grensene her, får jeg sette det som serier der serieskaperen skildrer sin egen samtid. Ting som kunne ha skjedd i virkeligheten. Realistiske serier etterstreber å være troverdige. Samtidig er det ikke snakk om sanne historier. Så sjangeren realisme er på et vis definert ved at den er en skikkelig utspekulert sjanger som prøver å overbevise deg om hvor sann den er. Anna Fiske sin serie Vaskedamen er en sånn serie. En varm og rørende skildring av en familie som, trass i at de ikke er rike, ansetter en gammel dame til å vaske huset fordi foreldrene er så slitne. Minuskel forlag har omsett til norsk Yoshihiro Tatsumi sin serie Kikkeren. Boka består av skittenrealistiske noveller om folk med små og store hemmeligheter. Som en mann som reiser rundt og viser fram pornofilmer, men samtidig prøver å ha et normalt familieliv hjemme. Og om en student som kommer i en krise når han ikke lenger blir godtatt som sæddonor av fruktbarhetsklinikken. Minuskel har også gitt ut Jiro Taniguchi, sine serier Min fars dagbok og Min fjerne barndomsby. Begge bøkene kretser rundt tapet av en far. Inio Asano sin serie Goodnight Punpun er en oppvekstskildring der hovedpersonen er tegnet som en mystisk stilisert fugl i en realistisk verden. Den rare måten å tegne hovedpersonen på er et bevisst grep for at leseren skal putte seg selv inn i hovedkarakteren. Serien er også andre innslag av subjektiv virkelighet, men det sterkeste grepet er hovedkarakteren sin ekstremt abstraherte form. Punpun er en veldig deprimerende manga, og om du vil lese en mer deprimerende historie om frustrasjon og uforløste ønsker, fortalt i et tegneserieformspråk som er helt banebrytende sterkt, sjekk ut Chris Ware sine tegneserier. Alt er veldig solid, som Acme Novelty Library. Den nyeste jeg vet om er Building Stories, men han er sikkert kommet med noe mer. Inga Sætre debuterte med Møkkajentene, et A4-hefte med håndfargelagt framside. Trykket opp på kopimaskin. Den slo han, og hun ble raskt plukket opp av først Jippi-forlag, og så Cappelen Damm. Den første boka hennes, Fallteknikk, er ikke diktet selvbiografisk, men den handler om en ung jente som får en beskjed som endrer livet hennes. Streken til Inga er spesiell. Tynne, enkle blyantstreker som får tegningene til å virke finurlig lette og naive, men som også drar leseren inn i historien, akkurat som fuglen i Punpun. Noe Van Skyver laget tegneserien Fante Bukowski. Fante er en fiktiv forfatter. Navnet hans er satt ihop av to av unge skjeggete amerikanske menn sine favorittforfattere, John Fante og Charles Bukowski. Fante i boka har lite talent og stor selvtillit. Og selv om det er skildring av intellektuelle kretser, er det en humoristisk og lettlest serie med nesten sitcom-aktig fortellestil. Van Skyver har også laget en serie om den unge Abraham Lincoln, The Hypo. Dermed glir vi over til en sjanger som har blitt ganske markant i Norge, nemlig biografi og selvbiografi. En av de første var amerikanske Faye King, som tegnet seg selv som en lang, hengslete dame i 1905. Og lagde spydige serier om ekskjæresten sin, en kjent bokser. I samme tidsrom var de humoristiske, tidvis selvironiske og lekkert art nouveau-tegnet avisserierne til Nell Brinkley så kjent at Nell fikk titlen The Queen of Comics. Vil du vite mer om de tidlige kvinnelige seriepionerene, så er boka Flapper Queens på Fantagraphics forlag av stor verdi. Mouse av Art Spiegelman, små bokstaver i navnet, skildrer hvordan faren til Art Spiegelman overlevde konsentrasjonsleir. Alle trekker til faren, ekstrem gnienhet og nesten paranoid opphoping av ressurser, et trekk som Spiegelman forstår var livsviktige for å overleve. Serien tegner tyskere som katter, polakker som griser, amerikanere som hunder og jøder som mus. Persepolis av Marianne Satrapi startet i 1979 når Shahen av Iran blir styrtet. Marianne opplever deretter Irak-Iran-krigen som barn til Heran, før hun flyktet til Wien alene som 14-åring. Deretter flyttet hun til Frankrike.
Boka er både en skildring av Iran, Frankrike, oppvekst, og av det å modnast som kunstner. Norske Anja Dale Øverby har gitt ut fanzinen «Hei, er det du som har kreft?» Den skildrer hvordan det var å få kreftdiagnose, og hvordan det var å jobbe seg gjennom det. Hun skildrer også studentliv og mentalt sammenbrudd i boka si «Bergen». Olaf G. er et samarbeidsprosjekt mellom tegnerne Steffen Kverland og Lars Fiske. Der de begge forteller om livet og kunsten til den steinrike, supersuksessrike karikaturtegneren Olaf Gulbrandsson. Gulbrandsson var en enorm livsnyter, og tegnerne prøver å nå opp til Olaf både som kunstnere og som partyløve. Anders Kvammen sin tegneserie Ungdomsskolen er utgitt på samme forlag, No Comprendo. Boka skildrer den unge Anders og hans møte med puberteten, og med et overraskende dødsfall som preger den unge gutten hardt. Boka vant Brageprisen. Kvammen sine serier er veldig nært beslektet med den svenske selvbiografiske tradisjonen, som hos Åsa Grenvall og hos Mats Jonsson. Begge de har publisert mange av seriene sine som enkeltepisoder før de ble bok, i det stildannende antologibladet Galago. Galago har sørget for et rikt spennende seriemiljø i Sverige. Det har vært boltreplass for masse spennende serieskapere. Bladet har rom for det aller meste unntatt action, krim og superheltserier. Det er et blad med voksne tema og en dragning mot en slags særsvensk dysterhet. Serien Arne And, eller Arne Anka, av Charlie Christensen, er en klassisk realistisk humorserie om den kvasi-intellektuelle forfatterspiren Arne, som drikker øl og sjekker dame sammen med krokodillekompisen sin Krille Krokodille. Liv Strømqvist laget informative, morsomme serier med sterkt feministisk tilsnitt. Hun var en av inspiratorene til antologien «Kvinnor riter bare serier om mens», som oppstod fordi Strømqvist møtte en eldre mannlig serieskaper som trodde at jente bare lagde tegneserier om mens. Og Strømqvist innså at det ikke bare var feil, men at hun og andre serieskapere burde tegne mye mer serier om mens. Strømqvist laget også historiske og biografiske serier om andre, og for tida har hun en podcast. Mens Galago har inspirert både den oppveksende slekt i Sverige og Norge, vart de i sin tur inspirert av den amerikanske undergrunnen. Helt spesifikt inspirert av Robert Crumb sin antologi Zap Comics. Crumb sine selvbiografiske serier skildrer et forridd hode med et enormt tegnetalent. Crumb sine svart-hvite publikasjoner var en viktig del av motkulturen under hippietida. Crumb sine eksperiment med psykedeliske stoff gjorde nok også sitt til at skille mellom realisme og surrealisme i serien hans ble visket ut.